Vi är tillbaka här med Kåk. Och idag ska vi tillbaka i tid. Vi ska tillbaka till 50- och 60-talet. Vi ska jämt till en rockergruppe. De har nettopp droppat skive. De kommer såföljlig här från Bergen. De sitter tillbaka i 50- och 60-talet, men det har jag nu att se. Äger 2020. Min mentalitet är kanske 50-60 år föran de. Dessa folk lever rock'n'roll utav kontroll. De bor tillsammans under samma tak. De är ganska fredliga, så jag vill kalla det för Team Putekrig. Men de heter Team Blitzkrig. Blitzkrig, välkommen till huset vårt. Ja, jag är förresten Leo och jag fryser, så kan jag komma in? Ja. Ska vi börja med att gå in i stuen? Varför inte äta dig? Här har vi Rai Monopol, trommis och gitarrist i Team Blitzkrig. Dette bordet har min stefar laget. Han er utdannet typograf. Og før i tiden så brukte de jo sånne sette bokstaver når de skulle lage bøker. Så han har satt alt dette oppi denne kassen og lagt på en glassplate og gitt det til meg. Så han hadde det så gøy mens han lagde det og puslespill kombinert med jobb. Ja, men man må jobbe med det man trives med. Hvis du kommer hjem til meg og ser noen bøker, så vet du at jeg ikke har lest det. Bare så att folk ska tro att jag har läst det. Men har dere virkelig läst alla dessa böcker dere har? Vi har läst en god del av det, det har vi. Men för tiden så går det mest i den här. Sitter gärna på kvällstid och läser högt för varandra. För kvällslig lektyre, så vi lägger oss. Men att vaska detta teppe är akkurat som att vaska en ku. Så hvis du mister noen vin på en ku, så er det bare å vaske det rett av kuen. Kuen går ikke hele livet med vin på ryggen. Sant? Det er sant. Yeah. Vi hører på veldig mye forskjellig da. Vi hører på alt fra The Clash og The Beatles. Og... Men det som kanskje er mest viktig for oss akkurat nå, er jo denne her, vår egen flate. Det er favoritten vår. Vi har sjekket ut stuen, vi har sjekket ut kusjen, genuint kusjen, vi har sjekket ut bordet, vi har sjekket ut kunsten. Men nå må vi bevege oss videre da, så hva er det neste stedet du vil vise? Så vi går videre til kjøkkenet? La oss gjøre det. Så jeg vil spørre deg en ting da. Er det du som tar oppvasken, lager maten, rydder, og så får lov til å komme opp og lage musikk med resten av gutta? Tusen takk, tusen takk. Som eneste kvinne i huset, så kan det bli litt mye på meg. Men det skulle jo bare mangle. Folk ser på islam som trussel, 50-tallet. Det er det som er trussel mot norske samfunnet, så... De spiser fiskeboller. Det er boller med fisk, altså. Syltetøy på tube, ikke særlig 50-talls. Pisket krem. Etter at du har blitt pisket, får du noe krem. Kjøkkenet handler om smak. Men det samme gjør klesstilen også. Du ser disse folk, de har en egen smak. De har en egen stil. Da. Så har du stort kleskap med masse klær som du kan vise oss, eller? Jeg har noen kjoler jeg kan vise deg. La oss gjøre det. Her er garderobe og studio. Dette er faktisk favorittskjolen min. Denne synes jeg er veldig fin. Jeg har fått med meg da. Det ligger død ku nede. Det er masse tigervesker, tigerbelter. Er du glad i tiger, leopard, vildyr? Er du glad i vildyr? Jeg er glad i vildyr. Jeg er glad i, veldig glad i mønsteret. Ja, men. Men liker jo dyr også. Men boysene, gutta boysene, er det du som har kledd dem opp, eller er det dere som velger stilen selv? Eller? Nei, de velger stilen selv. Det handler om demokrati. Blitzkrig har ingenting med nazi å gjøre. Det handler om demokrati.
friheten til å velge. Hva er dette for noe, da? Det var jo ganske fint. Det er en topp med sånn. Veldig stilig. Og samtidig, hvis noen prøver å stikke deg... Ja, det er som en ringbrynje. Så har vi denne. Den er ganske ny. Kjøpt på salg. Og du liker å gå med den? Jeg liker å gå med. Ta gjerne på meg en søndag og ta meg en tur. Så Elise, hun liker å gå med gjennomsiktige klær der du ser alt gjennom. Når dere lager musikk, hvilken tema liker dere å ta opp da? Fordi musikk er jo budskap da. Så hva slags budskap gir dere gjennom musikken da? Det er jo jeg som lager tekstene da. Så det handler jo mye om gutter da. Ja, men gutter. Ja. Ja, men du er glad i gutter. Ja, det var dumt. Jeg skulle gjerne vært her litt lenger og fått med meg litt detaljer, men jeg må på toalettet, da, så kan du følge meg der? Ja, skal vise det bare deg. Ja. Ja, nå står vi på badet vårt. Ja, men, og badet ser fint ut da. Det matcher jo rødt-hvitt. Ja. Takk, vi prøver å dekke over at det er ganske gammelt her. Ja, men det ser fint ut da. Takk for det. Men jeg må faktisk på do. Det er derfor jeg er på do. Ok. Så kan jeg gjøre det. Ja, du skal få lov å være alene. Ja, men vi ser som et par kilo lettere. Tusen takk for at jeg fikk lånet toalettet. Var hyggelig. Tiden vår er ut. Vi må komme oss videre da. Men jeg lover at jeg skal kjøpe platen deres. Do it to them before they do it to us. Yeah? Yeah. Ha det godt. Ha det. Sjekk ut neste uke på Kåk. Hei, mitt navn er Raimo Slottli. Jeg er billedkunstner. Velkommen til atelieret mitt i Olsvik. Hvis du er en hatefull hater som har noe imot kunsten til sjommien min, Raimond, der er broen. Hopp ned. Det er det jeg vil si til deg. Vet du hvordan man lager olivenolje? Ja, man presser jo oliven. Hvordan lager man babyolje? Det vet jeg ikke. Det viser meg. Man presser en baby. Det var nok, men nok for i dag.